Hei tid, så det atter her vi noen nødgjøn parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som teker av Ljøvnån, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Vi hjertelig velkommen til hendaparsten av Gjerstamal. Og jeg færre, en affære spyrer Paul hva du hånd og ligger av hjertet i det. Jeg har flere fyrre jakten med seg her i vikene som vet, det var for Jotom. Det Efsbrand 6. Til bøtenakte foreldretykker. Og i herren. Så det hatt uttrykk, og i herren. Akte foreldretykker. Og i herren. Tog til rett. Jeg ferdig tog noe over tog noe. Hette jo første bøye vi lyfte. Fyra at her kan genkast vel. Og tog han sliva lunch i land. Og så tankte jeg på han hinparsten. Han har vi gjort reien og hesen er det goder. Og så gjør det. Og så gjør det. Vi stersk i herren om vi kraftvelte sanser. Dette det kunne gjøre til herkleie gods. Så det kunne være ment av standa til kom. Vi møttes fikk alle på djevelsens. Så jag konstanter bare det ikke vi ble og holdt, men vi tikkene og veltene, vi har her hansens og er som visker. Vi anta her ønskaparens og i himmel, romen og. Så sier han, færre tog jo alt helt like gods. Så det kunne være ment at gjøre motstøv og i anta det. Og standa etter at jeg har sier at standet har gjort omlendartikler av i sannløykan, og leten vi brinner jo rattvisen her. Her var som skekvar av foton om bardehoven, og evangelium friarens djevor, og litt omframt alt dette, sjøl troarinnar. Vi kvar jo tid skulle være førfiren, eller mentat sløtja, atlar gløande bøylaren søndag. Det er ikke kjolmfrelsen her og svøre antans, som rår gods, bian til antan om. Øyn og kvarja tøy vi atlar i akatlan og bøn, arversen og tøy og alt og i avhaltande, og bian for atlan inn og høyleva, for mer vi, ja mer skulle være given år, ta i lett om munnen, så vi der kan kunngjøre lantarmal evangeliums. For hver skuld sendt på og i lunch. At jeg skal tale vi der vi omta, så det som i øye tale. Det en av metal igjen. Det hovedversant og virksamer. Pastor av åren. Han börjar vi vatten någon som jag har tryggande föräldrar. På sitt hej. Det är nog så typiskt ha i färgen för som har tryggande föräldrar som det var en chaufför tid. Att ta alltså som är minst ut jag byggt alltså. Han för listelser eller något. Men man spalte alltså. Man fann nog pass på alla spela. Det var ute men och lycka alltså. Så var det näka här till stigar så med Erik och så. Jag kan stämma och andra som tog träckte det visst då. Klona jag nu blev det. Nu får det förlängt. Akkurat, ja. Ja. Det var øylagt. Akkurat, ja. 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 Ja, det er ikke så god verja for bøten som et godt og trygt heim. Det blir stil. Nei, han hever, han har sagt her i kapitlen fra man undan, han börjar så att när vi tog efter fylgjare gods som älskar bøten. Ja. Og liv i kärleken, så Kristus älskar er. Och hon gav sig själva för oss.
Så det sammanhängen ojesten här. Ja. Och det är ju kärleken som är sammanhängskraften. Nettopp. Och en gång tryck om hemma. Jag minns det här som kom till hända. Att man fylltes alltid. Ja. Och det är ju, på Karoi Rona vi kom, då har vi varit så i tjonker och helt inte alltså ordentligt tillkommen. Så gänger vi helt att tofta. Och men de inte så väl tar turen här. Men man tar inte bättre hinnar som vi får in och spela bölta plänen i här. Som var utfyllt för sand. Eller Kvar vad han det var det här som helt driften ner ett ja. Nu är det Atlanväg. Om allt det som öliga start då. Färg ut och check va. Och så kvart antal tablet så tar var man spalte och så var med vår. Och jag minns det allt med på att det var vi visst det var en vikskift han var i hamn och snart i skolan, studentskolan. Så rann han in alltså. Och han vet var faren där och att det kom där så var han kom länka vi. Vinka jag kom bara väck. Hvis vi prøver å få han opp i bil. Ja. Og så spalte vi balt. Og han var vi, altså. Han spelade balt. Og så var det livet, og nu var det alldeles utlikvær, og man måtte trekke salt av vatten. Nei, han skulle ikke ha salt av. Han ikke. Han rann ut at. Allvar, Ja. Han rann nøysene til jo i hvit. Det vi gjort och den byggde hus i Ronavika. Lejer det 17 fast. Så kunde vi söka en hött komma. Hoppande. Han var framför såna tog. Och han har en bolt framför sig. Säger det till han rann igen. Det bolten för det så långt. Och han bestämmer kvar han för. Och så fick han det ser. Ner här uppe här. Så. Ja, särskilt då. Han känns han. Ja. Ja. Men det som är inte dumt, det var det här. Att hvis man check alltså. Och inte och till strandingar. Där röpte i rum. Där man kom in och här konservat att kalla det nu. Det var här sånt där det satt på från gränter sånt. Ja. Så satt det allt. Ja, saltnäslejen. Ja, här inne ja. Så det där som läser det är bestämt namn. Det står. Det är gamla benämnes. Det här glädje åt dig. Ja. Det var också som Ja. var vas. Så kunde ta det och det var här tatt vi här som tar största mittlen. Och så röpte där att komma över att dansa. Så var det lejer på allt. Och så träckte jag mig. På den här vägen. Och det klarar man mig så att och det som jag visste det gjort. Det var det mamma för. Inte sång. Pappa för heller inte sång. Det sång var inte. Hvis det ikke kom inn. Hvis man ikke kom. Ja. Det var en midnatt. Og affære i rommet her ved baten. Det betydde mer midnatt. Det betydde natten også. Skjønner du? Så jeg sier at jeg kom ikke. Og så hadde sommer og så kvøy. Ikke mamma vantet meg ut. Mamma dranker. Ja. Det var mamma dranker. Men det här var inte jag blev kallad det. Nej. Det är som är sin tjej. Det var en gångsmattler. Men det mesta han var vittar. Akkurat, ja. Det var kännliga. Ja. Det mesta att det var rättare loj.
Du stävde inte mot undergräns. Men jag har ju inte, jag var lika gavet där om där. Den förra, lite förra alltså. Det var inte stävväg. Nej. Så jag här i mitten var så. Det var så där flesta som jag var lika gav i. Men tar förra och jag får inte. Så minns det att jag där så kom in och hon bakade alltid kärk och lärkold. Toast och så te och mjölk. Så väl smaka i att han har att man är. Kinja så han tar in på en. Det var en 30 kilometer på vägen. Ja. Ganska mör. Sent. Då var det mer kjolsen da køyre i bilen. Ja, det kom ikke for den sint sånn. Det var Østen Bjørn vi åkte. Vi var bare innenfor. Så veldig ikke bare. Nej. Så det var ikke. Det er alltid, det har vært ofte for ritoikar og til årst, og her var noen jenter og sånt. Men jeg helt ikke at jeg skulle gjøre det. Helt det altså. Nej. Nei. Skilja. Så ta månen slapp man at det som at døme om sjálfur. Men alt slapp jeg, og det er ikke bare ikke tid at fjæra til Sorier til at han har konsert. Det var det veldig baddankøren som han kjørt på Øygaard. Ja. Det var alltid nækka som, men det var ikke mamma, men det var mer samkomman som Lukasen, det var det vi sånk og vi i skolan og sånn. Og jeg visste at han ikke sagt nei. Det er stemmer som ikke kom vi, ja. Og de får ikke vi? Nei, ikke vi. Ikke vi. Nei. Det tavner ikke vi og i samkommet, løyven og alt. På samme måte som vi det, altså. Nei. Det var ikke, det er ikke så kritisk, altså, som det var da. Nei, det er, jeg kan ikke riktig skilje i det. Ja. Så det er som ikke har opplevd seg tøyene. Ja, akkurat. Hvordan det er verre, ja. Ja. Og det er ikke alt som reagerer på det. Men de som reagerer på det, de er mest altså. At det var ikke ringt ut, altså. Nei, slett ikke. Det er slett ikke ringt, altså. Det var ikke, det mamma er tant satt hjemme. Da jeg kom hjemme ur Danmark, i 35. Så, og ta finket det til sørste døtrene, som bor i havn, Anbritt. Ja, nettopp, ja. Det er alltid Market, som var eldst, og så Asbjørn og Dan, og så Market, ja. Anbritt. Anbritt, ja. Men du sier at mamma din hei lukkast mye snakke mot du. Det var mer sammen. Nei, ta uttaler hun ikke til hun er vel arbeidssenter. Ja. Hun vil ikke lukkast som skuffat hei, være at han. Ja. Men du, altså, opplevde du da noe som norskle, eller? Nei, slett ikke. Nei, jeg er mest langt som norsk. Nei. Det var bare til at man mest da enn at det var godt at du ikke får. Det er sant. Ja. Og det var godt at jeg tog også den store lorstettene som er samkommet. Sant? Ja, akkurat, ja. Ikke mer det. Nei. Og ikke negativt det. Nei. Det er så kom atter, og vi tatt konsert, Torskjøsten og Tofton. Så var det vi. Altså, vi var vidt at det var lokalt. Det er lokalt. Ja, akkurat. Ja, vi har nok haft nok snakket om at det er imenskene oppvokster. Ja. Det er skjedd i tøyene, og så er det en i havna. Ja. Men jeg vet at det var bøttene som på min alder som ikke slapp imstinka, og som så snykte seg. Ja, det var snykt. Og det halte ikke er godt, men det slapp jeg jo bare ikke mye fra. Ja. Vi slapp fra snøytjokken, tror jeg vi slapp av også. Vi, altså, mamma min, hun arbeidet i telefonstøyene, Ja.
Og han har bygd å være hinmen av veien. Og du kunne finne på å komme hjem, og hvis onkel badna filmer Jack, Ja. jeg har billetter vidt lokkene. Så det var ikke uttøy fra henne skje, men vi slapp ikke alt. Altså. Det er ikke at vi kunne bare fære til en av film som vi tar til å fære til. Men altså, det var ikke noe for ikke folk på et eller annet. Men jeg minns alltid Abbe, han dømte det kjørte vel. Nei, jeg råkner med Abbe til en verden, så ikke. Ja, men jeg vet ikke, ja. Det men det helt at høyre det. Ja. Altså, men så tar positivt, ja. Hvis nå Ebenezer er samsmøte. Ja. Og det ble kort i radio. Mhm. FM et lagsvart. Det har ikke radio. Og vi tar ikke radio. Så fører mamma nyan og rekna, altså som pappa var så. Han lusta. Så han lusta. Så fikk han det over via lusta. Ja. Kaure sang. Ja. Hva er helt å TV-ere? Ja. Hva er helt å TV-ere? Til oss det jeg på at Ja. man stølja og i tøyene. Ja. Det var, ja. Det var så mye fremmelig og i snett. Tøy teknisk. Ja. Så det Milan blir brukter. Ja. Ja. Jeg til å takke opp. Ja. Jeg har jo hørt gamle opptøker, Beia Abbe og Øron her, som jeg kan gjøre det tidlig opp i sånne tog. Ja, plater. Plater, ja. Og eller skrøybelige plater. Ja. 88 lakkplater. Større enn det. Ja. Dette var en taler. Ja. Da var det ut om. Ok. Ja. Men det er kort så kjøtt. Ja, 80. Vi har 88 hastighet alt det der. Men øyla skrøypelig. Ja, ser mer enn ene at han brottna. Ja. Det var så tonner der platen. Ja. Det er som kom nere fra over en kikri, men det er ganske. Jeg har kjøpt billigere enn det som kom til å være. Ja, akkurat. Det er sjåvande. Det er... Men det er nek varvått bare kink og... Ja. Altså, tar og kink opp i Kjøttenvøy. Ja. Og tar kommet flaskar, og kink og menn kom og kvinner. Alvar, ja. Synes at det er evangeli hei okkur. Ja. Det var utroligt at det er størst. Ja. Jeg hadde øynet, la meg se at det var til gjøre for en jutan og vel. Jeg tar for til kistene og sånn kink. Altså, det bare takk se meg, ja. Og Victor, han elsker kink. Ja. Det er sart også, Ja. Omsette kink og... Det var jo helt spesielle sjankstøyler. Ja, det Hvis det ikke var for opptøkene til Jekvann og Geraldus, så hadde vi et andre slett kjent det. Nei. Det var... Altså, Victor var runden når jeg var noen sørslemann som bor her i Saltafir, ja. Bor her ute. Ja. Og han er sikkert vært... Han lærte til lærere da han kom til seg, sant? Tjøk noen øyne, tro på her, og i Magnushusen i havn. Ja. En danskere. Intermissionere, ja. Ja. Jeg minns ikke akkurat navnet om det, men han og en annen danskere, der stod i navigasjonsskolen her i havn, som han alltid ble kattlet over, ja. Og det var jo ikke bare en navigasjonsskolen, som det ble sagt da. Men det var han som ble til Førja sjømannsskolen. Ja, bare. Jeg har alltid kallet Torsans navigationsskole, og han ble til Førja sjømannsskolen. Og det var flere rundt om menn som var kjøpere som hadde hatt til skolen, altså. Og jeg snitt jeg bygd, altså. Det var ikke... Ja, passer, ja. Men nå var det ferdig å gjøre, ja. Ja, det var avhørst å lukke. Ja. Det var øyelig avhørst. Ja. Men det som vi... Altså det som rann av her sånn her. Ja. Som er deres fisk, da. Som er her. Det var urslite som bløy. Jeg til at ditt fetrar ikke bare tykker at det røy.
När fostret är upp, och i tyckte av mine karrans. De hatta viskar sålla som de skriva. Ikke jeg at det er til brøye. Vet du det? Når fostret er oppe, tyckte av mine karrans. Det är så otroligt att vi kan mycket. Oj, hästen är som vi tar till oss. Ja. Alltså han är ju börjar i kapitlet framan undan. Kan jag säga till konor, vi tycker egna man under judar som herran och till män, älskar konor tyckare. Alltså Kristus älskar samkomna och så är det här som du börjar vid till böten, akta för ältikare. Och så är det till träller som var vanligt ta äsne. Akta herrar tyckare hållt någon. Og så kommer eisene til herrene og til herrer. Gjør jeg samme hatt ut her, det være at høtta. Altså det er alt underlagt det himmelske. Ja, underlagt Kristus. Ja, underlagt Kristus. Ja. Ja. Det er det som gjør det. God ommeldet, ja. Ja, ja. Det spretter, så er det jo goddommer, altså, som kommer fram og kjøkken. Ja. Og jeg er alltid ikke bedre lærere i enn Helligånden. Nei, det er helt visst. Så det er at selv om jeg ikke var venner ved at han ble sånn omtale over, tror jeg han omtaler jo ikke seg selv, som det ble til å si i samkomne. Helligånden, han gjør jo ikke på seg selv. Men det var altså god fären, god sonen och god den Helligånden. Alltså jag säger så minns det första fänga jag där. Ja, kvui kan han inte släppa nej. Han är till undergiven god fären och han är till som han är undergiven god son. Han kommer öland näck fram eisen i brøvn av Paulus och i apostelsøvn i eisen. Ja. Jeg har ikke han så Ives hatter her som vi ganske ofte har flint til å gjøre det. Jo. Og, men det vi også om eisen her, det om byrjan til det her, det vers 1 i 5. kapitlet, og her liksom alt vil forklare, vi først øren undergivet og i 8 Kristus her. Ja. Og det det året i 8, det sinter, det på en eller annen måte forbundet voldslige vi noe annet enn det som heter menes vi. Ja, det det. Jeg har alltid hatt mer et år vi viring. Ja, viring, ja. Altså, en akkurat ved bensjen. Ja, så det nei, ikke bensjen. At vanlige voldslige omsett via ved bensjen, ja. Jeg har jo omkant en opplevelse. Nei, ikke på tammadan. Men målslig det så her, men jeg tykker at det menes vi er kvart undergivet og i så viringen for Kristus og virusmetingen i eisen av, altså, hva Kristus? Han jo Guds kærlighet til dere. Jo. Og tog lyser han da alle veien og just her innelige kærlighet. Ja. Alt og just her. Ja. Men det är ångt jag också om det, men jag var inte en dålig också om det. Att det är vera som han var till han dög, eller att han läser nektartrossen. Och han ber för de som gör det då. Och ja, det tar man också väl att det var i öst. Alltså, för hånkran är som var sint ofta. Jag tar det är mina synder han bär. Så. Och jag tycker inte att man inte har det så näck till det. Så blev han mer nerver. Nu ska jag förklara det. Mer nerver tar jag så upplevde jag Helligånden. Så förstår jag att den personen han så allvarsammer. Men samtidigt han inte kallesfull. Alltså, blandingen av att vara att han god färger, god soner, gör det så, ha höjlagt, nu mer. Akkurat, ja. Så? Ja. Och det kan så inte täcka fram. Nej, det helt visst. Alltså,
Så tar man för att läsa om den apostelsen, så lossla han var, som bröttes fra Kristus. Det tar vi och pura öga sörer, lärsvännerna, till att skilja han. Det är så jävla ofta. Så är att inte vara skamen. Akkurat, ja. Nettopp, ja. God den här land. Ja. Han gör det. Ja. Jeg tykker eisne grunden til han sier at jeg er først en undergive Ja. og i øtta Kristusar til mestjer i verleggen til han anser etter at du ikke teker det ut av sammenhengen. Ja, akkurat, ja. Så til fagvers kanskje som har vært meira misbrukt enn det neste som kommer her til kone være til egne måneden undergivende som herren. Ja. Og teker man til ut ur sammenhengen i ötta Kristus. Han är så det kan det. Men till här jag tycker han börjar det här för att få det på plats. Ja. Att det här där kviller och ligger då. Jo. Nej, jag är onkan till någon mest. Nästan som helst han som vi kallar öttitla benches. Nej, det finns ju slash vi hos andra. Nej. Slett inte. Jag nämnde bara att jag tar målsliga ver färd att han som inte känner och läsa det här. Nog stått lite av vilket ska det vara, finns det. Ja, det är nog ringt att få några andra år. Ja. Det kan inte uppfra att han har varit hos Årsrödgen. Ja, alltså, kostar sig visst det var just efter då som skriver ständer. Och till anten som gör det. Så det är en underfuller avväxter som spör på sig. Ja. Tack, det är helt säkert. Jag hörde en för sig att det här kan han förklara det kan fänga mig. Att det här tossa om åtta Kristusar och han står upp i talarstolen. Ja. Så säger han, ta mest inte till att det ska vara bänken, men ta mest och så gör han stig till höger eller vänster att är färdig till Suyes. För att han släpper fram med allt. Akkurat, det är gott. Ja, ölla gott. Ja, det han så fredag fotla för det. Han brukte det. Ja, nu är det gamla fredag. Ja. Och inte antegods. Akkurat, ja. Ja, så han var en av dem som jag kände någon till han tar ju alltid tjejt rätt för så. Ja. Så jag kände någon till. Men tar jag han jag var vid till att få sövna på strora han själv här som det var att skip att det ta och en vär här fiskasölne från Vaje och mamma var hos sant alltså mamma Ja. vet jag inte vad smären han det var akkurat fyra mer som tar vet jag som om att han var tryckvand i ett locksvart. Men kvar fick det känslan var inte slätt. Och då jag inte visste om han var kontryckväs. Så svärskat alltså. Så jag kom att spela honom om han sa lov och han får att fortälja mig om fredag. Som kom så ur Foklafyren. Are näkarannar kom och mannen det var 12 år. Rikka till han var kock. Och han skulle få allt att rikka. Samtidigt så bor han så att ta imorgon. Och tog sig via möt. Och här säger han upplevt det här. Kosta vara under losslo. Ja, god. Det brukte jag lämna ut det. Ja, god. Tog jag att han kunde knappt le. Han läser knä framför talarstolen. Och be Herren om att det skulle inte vara han som talar. Men det skulle vara allant. Så får han upp att talarstolen. Och så talar han. Hjärsta fylltes. Alltså det var så bort. Akkurat, ja. Men så knappt jag så säger han. Nu är det inte smör. Allant och sånt här. Nu är det. Och så gavs det. Säg fredag, ja. Ja, alltså han förde det in och i. Ja. Det som man säger. Så han var kanske inte vän vid att komma till möter.
Det var alltså uppbyggarmöte. Ja, okej. Och gelsmöte. Ja. Och badna, sånt. Ja, nettopp, ja. Det är så rävliga kött att då. Ja. Är mer de det bäst. Mer de så omvetliga väl. Alltså mycket fast möte. Mhm. Och brevbrotting. Så jag får allt. Och jag minns att fågla för det. Jag var till brevbrotting och halvt tunkor. Og nu har jeg Victor sier, gjøre badene noen brei og Ja. må ikke leipe om badene. Sier Victor. Ikke? Ja. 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 Det var ikke vanligt. Nei, det var ikke vanlig. Det var at det er sånne blandingren av forståelse som det er satt, at det brukte ikke forstand. Ja, så forståelse satt. At det var veldig imest. Victor var så veldig frier, altså, at det kom til det. Mhm. Og det fann jeg så i honom, som jeg nu har mist. Så jeg taler til ham, det har navnet og alt vidt at han lykker av. Og jeg vet at han lykker av det. Ja. At han åpner for mer til. Og hvis man ikke til som man taler, så fer det ikke inn. Mhm. Skjønner du? Hvis du først vil tvinge av å møte etter søndagsskolen, og sitter der ved henne, hvordan skal det rikke? Nei. Då var det så omvetlig klæver for søndagsskolen. Og jeg synes at jeg var flott til slagskar. Så er jeg søndagsskolen på testet. Da var det man tok seg av tog, og det var søndagsskolen var halvkom 2. At jeg kom her. Og så følte via røyet klokkan 4, og i bil, og hei søndagsskolen her. Så det sammen. Det var veldig interessant for det. Og vet av interessant. Så ville jeg omkring Trondheim komme vi, og så kom det vi, altså. Som ville jeg ha Møyra. Men det er at det er bare så at vi er noen verste som begynner og ta opp det jeg til at hese med åren har det her til. Akkurat, ja. Ja. Han var ikke nekker som la 8-4 og så. Men han fortalte meg sånn noe annet. Han fortalte meg også om mamma og sønner, hvordan gav hun være mennesker til å ta ut togene, giftes nek folk, norrøn og fra, til voks og selge, voks og tvører. Mhm. Tog tid, hette sånn nek bruk for falskje, arbeid fisk, torka fisk, ja. Og så at det er foreldre som døg jo, når han ville, og det var en samband da. Det var så trivielt, og det at han ofte ikke på. Så sier han minnes han at han sa en gamla kone, kom han når han fra. Vi ikke har døtter sin. Men hun slapp ikke inn. Det var for nek folk. Altså, døtteren klarer ikke at jeg kan inn til dødsene på. Okay, ja. Og så sier hon vi han, du må få løyte til skamle kon. Til hun visste jeg da, mamman. Og hvis du finner henne, så kom vi henne og kom inn i en kjattler. Han fann henne, sitter han til omtrøyne, holdt om båt. Og han først så røpte jo henne, og sier mamma vil at du skal komme til lakkere. Og hun røste så, og så tok han alt som hun heier, så løyte som det var, og så fører hun og innkjørt kjattleren. Så at mamman han ur, og hun gjort lørst at det var noe be. Hun høyta, altså, og tjøkt hun. Det som man kallte det, at kaka klær og så var det kort et beker som stod her, og så tok han henne.
Och det var inte småvis. Och en grund där mamma inte tar det att det kan vara utöj alltså. Så att det var inte... Alltså kom oss in till döttrarna så jag lukar väl. Nej, hon kom för till mamma henne då. Det är helt Hon är lätt. Hon är vaskarna och smorstarna. Och tittade av henne och klippte henne och så tog hon och gav henne kläder. Och så var hon här så långt som hon kunde vara. Och så ända söv han här alltså. Så han var bara en dronker ta som fakta i momsen. Men han säger till henne. Okej, ja. Det grep sig och helt otroliga nek. Jag såg inte mamma så innan vara så lejs. Ja. Alltså att han samme som fortalt där om fredag. Ja. Ja. Så. Och jag går så pratar vi man glömde att ta in. Det har varit allt i hand. Han smäckfullt det då. Jag sa dem för att ta in. Så väl. Ja. Det var inte bara allt nämnt. Det kände mamma så. Hej en 8-10 barn. Och så kommer mamma där och vet och hon är fotla. Det som inte ska leva. Och ända när hon har chans. Och så täcker hon och färgarna röjna och så. Det är det jag gör då. Ja, det är att det är nog en parst av søvn som man inte har next tid. Nej, jag har det bara från så har det mannen som kanske anker helt. Jag tar inte strickvand. Det är så nekver som nekver som jag har som det är inte helt det tryck. Alltså jag hur säga kan bittla vid och in att boxa så som mannen va. Ja. Men jag känner att jag alltså jag vet inte hur att det är så läst man det tar ju jag har brukt. Det har fått den här går med. Ja. Du måste inte tilltala människor. Du brukte över. Det är inte det tryckvand. Du brukte över till alla tøyna. Ja, alla tøyna. Ja. Det är ju otroligt kavusligt. Ja. Det är löser, ja. Akkurat. Det löser bäger man inte kärta. Och det löser ur av fängar av några som kanske inte lägger löv alltså. Det löser en självan, ja. Ja. Det löser nå oj tog. Ja. Utrist. Du kan inte se att utan du har kontakt med människor. Nej. Det blir stilla. Jag har ju ångat brukt det, alltså, ta i 70 människor, alltså, men brukt det av i glädje. I samband med folk, ja. Ja. Ja, det är fantastiskt det då. Det är alltid att det sprätter, ja. Att det är inte bara tänkt att röja, nej, fastret dig. Tänk då använder kallans. Tikt. Ta viska tikt. Ta ju i hon verer avviska utan röje. Ja. Hon verer sagt och kärlek. Omsorga. Ja. Det är man hör äras därifrån att det är människor som är blivit vuxen. Ja. Som är in av sina föräldrar. Ja. Så att det inte vill att dig och dra dig upp. Ja. Så det häver öjla stor antydning. Men det hänger virkelig samman vid att det är i kärleka. Ja. Det är och i tog uppfattande löven som är tryckvande. Hever rätt till. Ja. Alltså han har alla ratten för himlen nu. Och så framvis. Men jag har intryck av att i förrjun här var bötning, alltså hux från gamla tøyeisene. Ja. Haft det öle gott. Man vet från att det här som kallas panom, laknen och som var i förrjuna och skriva om vidskiften här i förrjuna. Han skriver att bötten i förrjun var öle förkälla. Det är alltid det som har gått tecken. Ja. Att det vill kalla stera. Förkälla var det är ju nökat och fast.
Som för Aren. De värsta Aren då. Förständigt alls. Ja, men tack all som om man helt om att få förnäck man kärleka. Ja, för det som vi förälskar i. Ja. Det. Men då vi må få åter till att här ett land att här som vi inte. Så vi läser han. Alltså han säger att han har och trälnar inte vi ägna till oss. Ja. Som teg och vilja vara människan till vältar. Här kommer det här uttryck. Vilja vara människan till vältar. Det följer ju inte till det rätt. Nej, han har sagt på ett år här att akta här inte vi ägna till annars, ja. Nettopp, ja. Men som tjänare kryssar så sitter hjärtat göra vilja gods. Ja. Att det är så otroliga gröband. Vad det större för mig och det Vanja och allt tryggvande att leva och vilja gods. Jag vill Herren så svara han, ja. Och till det här för att han växer, ja. Han var ju framgråren. Men det märkliga är då, att så läser Jakobsbrevet och läser alla sen. Ja, så ständigt det att allt gåva, att folk kommer gåva här i första kapitlet. Säger Jakob, ja. Allt gåva, att folk kommer gåva är ramande fra. Det är 9 fra färglösarna. Här som inte är bröjting eller skiftande skuddsja. Och så säger han detta vers, 16 vers. Då är det vilja så innan fattiga någon. Ett vilja så innan fattiga någon. Ja. Och det är alltid griper med alltså att läsa och avvaksna av att den som gåva som kommer om och fra. Och högt nere i Jakobs. Ja, han snackar om inte av ettlast. I 16, ja. Och han förklarar om hur synten utvecklast. Och i 15, ja. Vettlast inte älskar över mun. Koi tog så han ta i gärnten är färna gänga över foster. För och synt. Och ta i synten fullvaksen. För och däga. Vettlast inte älskar över mun, ja. Så kommer det till. Att gå gav, att folk kommer gav i Roman fra. Kommer nio fra färglösan. Så inte bröjting, ettla skiftans skuddsja. Så kan spela på, ja. Och hvis du så säger tog jag har inte begynner att läsa. Så jag vill jag så inom fattiga nog om vi sannolikt så vi skulle vara från kravskapning kanske. Alltså vi är rakt för Kristus. Ja. Och tid vet att det är ska bra munner. Men kvart människa vill kött att höra. Så inte att hälla. Så inte röja. Det är ringkast som människa. Klar med att det är det. Jag visste att det var för nekvist vi svär. Ja. Det är skundas här alltså. Och så kommer till en myndna. Och det hade helt urstärkt. Så snackar man då. Alltid är inte det. Kan du inte tänka om möjligen komma till här. Och de kan du inte. Det är vilja godsvid. Det är vilja så in. Fattiga nog. Mitt men jag vet allt det där. Vad man då sa. Kommer ni ett lockare. Och det var väldigt spännande att ta ett jag har så tatt samband med människor. Att det är en viner. Att det var så inte om det är kontrygg. Att det så omtända. Det blir det klart alltså. Helt så det är tryggvande. Alltså jag vet inte om det var senast nämnt men tackar vi det som Jesus alla i lärsvänsen tar han sentar ut då. Ja. Alltså att på ett år när han för till himmel så sände det ut att proklamera fyra djävulsna som en konstatera en verklighet.
Ja, ja. Ikke noe som skal oppnås visse to annars. Men her er en verleidje. Det gav. Her er gavan, og hon er utøst og utrøpt til atlan eier, utrøpt til atlan heimene. Ja, ja. Tui at det er en verleidje. At God i Jøgne Kristus hever fyrirgivet syndene. Ja. Han tilrokner ikke heimen og syndet til langer, sier Paulus. Nei. Det er flere for den jo ja. Han tilrokner ikke. Ja, altså... Jeg vil nesten si at vi har ikke rett til å huske om andre mennesker, utan det er klart og tydelig selv vi har sagt at det har drikker vi slett ikke. Nei, det var det. De mennesker har vi ikke møtt nekve av. Nei. Og nekve av dem som kanskje har røpt det synder til at det var yngre. De fleste av dem blir mer tian ved tog, og tog at man merker og kjenner at tryggven er begynt å vekse og Han med oss at jeg for meg, jeg vil rett med. Og jeg kjører til jeg vet hva til å gjøre for han. Frysigt. Og han gifte jo nere Toften, det fikk vi i havn. Han silt vi Trollaren. Han fortalte meg når jeg sitter ved Sondaberg. Og vi Skallaberg alltid i høst. Og han mynte så en vann som han er arbeidsamma vi, som var pensionær. Og han sier alltid nækka visse, så det skiltes. Det er en arbeid, ja. Det var ikke om var det her. Han spurte etter en mann som har ikke nett vært her. Og han kjente det der, og han har alltid sagt for han at jeg god ikke for. Og så et eller annet. Nækka så øyre påstift. Og alt det han sier farvel. Så jeg etter vi. god og goer. Ja, god og god. Og at her er jo sånn. Han fikk så en tryggvande kålen og så at der og en syster så i navnet. Og så satt han måste den her, når jeg faster den her, og det er interessant at han sitter og tjater med det. Ja. Han sa, hva god gjør er så størst, ja. At han skal kunne si at om det er en eller Kristian og ikke kaptenger, det gamle færre, altså det var nødt, alt det fra god og i Kristus, samtidig med sjølven, og gav åkken til henne og satt der inne. Og så sier han bare, vi ber at vi stegres vi satt vi. Satt vi han som ikke kjente til synd, som godgjør til synd for åkken. Jeg vet ikke om det skulle være rettvis og godt. Akkurat, ja. Ja, det er rolig. Det er undre lyst på en offentlig stor matte, det som god har gjort. Ja. At han gjør det sånn til sin fire åkken. Så at vi i hånden er Guds rettvis. Ja, det er et øyel ombud. Altså nå om det er fytlig alt å forsvare, ja. Det er et eller annet 13. februar. Det er så kjøtt, at det endres det, ja. Ja. Og kallar man det akkurat det kanskje ble 8 ja. Og vi er i Transmedius. Så det man så også om til nætte til menn, elsker kone tykkere. Det er sånn her. Og hva skulle det skal her? Hva leste du? Ja, ja. For det året at vi ja, men elsker kone tykkere eins og Kristus elsker i samkommet og gav seg sjølvan fyrir henne. Det var jo det løye med sidsverk av henne. Ja. Og det er arbeid som mannen. Ja, han sier 2-3 vers langt nere, at aldri hever jo nægge, og i samme sammenheng, altså, aldri hever jo nægge heta så et egna hold, når han føyer til, og hever omsorgen fyrir tog, en så Kristus gjør vi samkommet. Ja, akkurat. Ja, akkurat det. Han er arbeid. Ja. Hon är så. Jag mätar det.
avvirkelig, altså, og i seg selv, vet han som færren. Ja. Sånn, Jo. Det akkurat det. Det til livet som givet okken. Ja. Vi hele andan. Ja, det var det at det. Ja. Ja. Og så sier han her Tutsjo, og kapitel 6 i Efesos brev, at og så gjerne være sterk og i herren og kraft veltes hansara. Hvis du leser sinter, Ja. jeg leser deg. Ja, han sier, og så gjerne være sterk i herren og i kraft veltes hansara. Lat ikon ui öll herklæg gods, så de kunne være ment av stand at de kunne måte svika avlopen djevelsens. Toi, tja okkon stendte bardein ikkje vi blå hold. Her det. At han måste ikke gjøre. Nei. Det alltid være holdt. Det ordnet Jesus. Ja. Altså han har ordnet til kjøttle mennesker. Ja. Johannes sier det. Og i fyrre brev 2. Eller första brev 2, ja. Og en början, ja. At han ikke bare bød for sin drokkere. Han bød for synder allshems. Så synden ikke problemet. Nei. Det er for godt. Nei. Så det er heller ikke problemet igjen han. Nei, det akkurat det. Og at her han sier at det er ikke stendte bardein ikkje vi blå hold, men vi tikkner og veltene. Vi har hemsynsten myskre, vi antar ønskaper himmelrommene. Ja. Det er alltid jeg som forklarer øyne nekt har vi leser i Gamla testamentet om at det er futjendene som David var oppmåter, som Israel var oppmåter. At i det skiljer vi at det er mynter og på den andelige verleikene og den andelige bardiga som vi gong fyrs i det. Og tog det verleikene omgang til mennesker vi strøyast i måte. Omgang til nøy. Det er det som er. Men det er så tikkene og veltene, altså, andre her ønskaper som han tåser om i samme sammenheng. Ja. Da vi fært og skilja til, så sutja vi mennesker med helt andre måter. Akkurat. Ja. Annars nevner Paulus at av gjelden er det fenka til å gjøre vilje hansara. Akkurat. Jeg kan lese mer her, han sier, du ikke akkurat stendte bare, det er ikke vi blå holdt, men tikkene og veltene, vi herrar hemsens og i så myskre, og så sier han da, vi anta her ønskaparens og i himmelrummen, færre tøy og i ødel herklæg gods, så tikkene var ment at gjøre motstøve hinn anta det, og standa etter at ha vunnet sier av ødelen. Og så lyser han, gosse vi skal standa. Stande ta gyrt lendartikkara vi sannleika, og leten ui brinje rattvisnar. Hava som skegg var foten hon bardige hoen, og det er ikke løgn sammansetning, bardige hoen ui evangelium friarens djev. Ja, alt er frie. Det er så øyelig frie. Ja. Altså, du flyter ui frie. Og litt omframt alt hetta skjöld troarinnar. Vi honom skulle være ment å sløtja alle gløvande pøylar hins ønda. Tætje tjånfrelsnar og svør andan som orgos bian til andanon, ein og hverja tøy. Vi alle akallan og bøn, orvætjen uitøy og alltid avhaldande og biande fyr øtlån hinn heilova fyr mer vi, jeg merker å være givet år til å lete opp munnen, så vi kan kunne løndamal evangeliums, for hver skuld de kjente på i landsjon at jeg skal tale ved dere om det så som jeg eier tale. Ja. Jeg har alltid lest det her i begynnelsen i eisene, men det er så lenge siden jeg låst. Ja. Men dette her er så til, og så kan man så spørre hva mest at det sier tingene her. Ja. Han nevner om dette her at vi er ikke bare det vi blåholdt, altså. Men vi tikkner og velter, ja. Så jeg sier at om det står en tøytning, at det er stand til å ta gjerne lendartikkere vi sannleika, og lete noe brinje rettvisene. Det er selvvant i utgangspunktet er det som vi da var finnje, vi gjør Guds sannleika, ikke akkurat som vi ofta fæder det, sannleika om Guds ring vi dere, men at Guds sannleika er at vi og i Kristus er gjør rettvis. Akkurat.
Og tog kunne vi være lært noe i seg brinjene av rettvise, ja. Men jeg tykker eisende at han merker hvordan vi i for alle menneskene. At vi sånn og rettvise. Det som jeg fortalte fra var i et eller annet Ja. om til kona, om til mammene, og om til som er sånn væren opplevd til sin egen øy. Og over at ikke vi har møtt, skjønner du? Ja. Altså, jeg synes ikke for meg spennende til å være. Det er ikke bare myndelig folk. Det er bare myndelig folk som gjør det som. Ja. Skjønner du? Ja. Og det er det som er beundret ved årene. Det er at jeg tåser vi økonomisk alminnelige folkene som gjør det som vi tar av disse. Det er småvis. Og vi har alltid at så måtte jeg være øyelig av høyla. Ja, nei. Det er ikke større problem om det er. Altså, også om at det er noe det er så høyla. Det bør ikke være mer. Så nå må det være nok. Nei, det får omgått vekk. Nei. Jeg er alltid altså at jeg er så glad for det bra, men jeg tror at det er jo alltid dem noen er så gode med, altså. Etter at jeg viser akkurat hvordan ferien ser med, og i sin elsker jeg sånn. Ja. Og hele anten, han skal alltid ha sitt versk, og i med her, han er her. Altså, og i måneder er det jeg leser Rambra 5, så stendte jeg jo at vevnen gjør ikke skammer, tog kærløgje gods, er uttalt og gjørst om åkere. Vi er hele andan som giver noe. Ja. Kan det være bedre? Nei, det kan ikke være bedre. Det er pura sannhet. Det er ikke bedre. Og det er helt visst at han som vel har smakket uthettlingsene av Guds kærlighet og i sånn hjerte, vi er aldri den samme hjertet. Nei, det er han ikke. Det er man ikke. Ikke det man er fullkomne opp av ånga feilgjør, men man er ikke den samme hjertet. Det er så dyrebar hending og fytling at det er og det er det som er okkara oppgave til å bedre hette hvor gjør. Ja. Men du vet ikke at du har for frågan, Paul. Skal du be, ja? Ja, jeg kan gå be, ja. Gå feir i Jesu navn så takkar vi og prysa til fire tøyn kærleika og tøyna nøye her. Takk for at du i gøske tøyne sendte okkon sånn tøyn, så at han kunne være gjort det til sint for okkon, så at vi i hånden tøyn rettvise her. Tøyne rettvise eisne. Takk for det, Herre. Takk for at det året om trunna, at det gonger ut, og at en og hver som teker imot tøy, for å sanne at dette året taler satt her. At du er så verilige tjo okkon vi heile andan, og fytter okkon vi tøyne nøye og tøyne kærleik, Herre. Herre, vi vil sikna til verste som gonger ut fra hesson steg, Herre. Takk for Anje som er så ugen at formidla dette året som gonger ut fra til Herre. Takk for Herre eisne Ronny Bajjanera, som gjør så veldig arbeid her. Takk for det, Herre. Vi velsigner alt dette huset og alt det som gonger ut herfra og i tøyne og dyrebare navnet. Og vi velsigner land og folk okkara. Amen. Så var hesenparten av Gjerstamal kommet enda, og vi får takka for okken. Og vi Anja Hansen som teger opp og redigerer, Ronny Pettersson som teger seg av Ljøvenon, Paul Fære og Kjolver, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesefer. Pastor av Gjerstamal som her var vært, det kan du finne av YouTube om du leiter av Ikto Sjønvarsp. Og hesenpastoren han for eisner være lagt ut her, og han kommer eisner være sendt av Kjei Kristelig Kringvarsp. Så enda en affær, tusen takk for hesefer.